Nei. Ok, da prøver jeg igjen. God kveld. Da vil jeg ønske velkommen til folkemøte og debatt om kommunereformen. Det er sånn at folkebibliotekene har gjennom den nye bibliotekloven fått et endret mandat. Vi skal også være uavhengige arenaer for debatt og offentlig samtale. Så vi vil nok se at det blir flere debatter og offentlig ordskifte på bibliotekene etter hvert. Og dette mener vi kan være med å styrke lokaldemokratiet. Her hos oss så har vi etablert Eikerdebatten. Eikerdebatten det er et samarbeid mellom Øvre Eikerbibliotek, Nedre Eikerbibliotek og Drammens Tidende. Og dette er den andre debatten vi arrangerer. Den første den var på Øvre Eikerbibliotek i juni, og da var tema kunst i det offentlige rom. I kveld har vi et helt annet tema, men vi mener at disse to temaene er veldig brennaktuelle temaer i lokalsamfunnet vårt. Derfor har vi valgt det. Vi har altså kalt denne serien med debatter for Eikerdebatten. Og vi samarbeider på tvers av Eikerkommunene. Vi har absolutt ikke konkludert i forhold til kommunesammenslåinger av den grunn. Det har vi ikke. Men vi ser på det som et av flere alternativer. Og det er mange alternativer som svirrer rundt nå. Og det er jo nettopp det vi skal diskutere her i kveld. Og så er det det at dette er jo et folkemøte. Det er det første folkemøtet om kommunereformen. Og vi ønsker at dere som er her, som innbyggere, skal få si sitt. Og vi ønsker diskusjon, synspunkter og innspill fra salen. Bruk denne muligheten, det er vår oppfordring. Og vi har satt av tid til at salen skal få gi uttrykk for sine meninger i kveld. Så da vil jeg bare ønske til lykke med en god, opplysende og ikke minst engasjert debatt. Og da vil jeg gi ordet videre til Odd Myklebust, samfunnsredaktør i Drammens Tidende, som blir kveldens ordstyrer. Så vær så god til deg, Odd. Takk skal du ha, Paul. Da kan egentlig bare panelet få lov til å sette seg. Det er ikke noe å vente på dette her. Det er altså sånn at vi skal diskutere kommunereformen. Og det er litt mer nyansert bilde enn kanskje akkurat sammenslåing. Det handler om litt mer enn det. Men det kommer sikkert de ulike aktørene her til å si litt nærmere om. Jeg fikk jo en fantastisk introduksjon her, så jeg skal ikke si noe mer om meg selv. Men fra ytterst høyre, for å si det sånn, det var ikke der hun var i politikken, men Helen Bjørnøy, velkommen. Og for de som ikke vet det, så er hun nå fylkesmann i Buskerud. Og det er da ikke en kjønnsnøytral titel, hun heter fortsatt fylkesmann. Og så har vi vært så heldige å få en forsker på kommunesammenslåing, statsviter, Jan Erling Clausen, velkommen. Takk. Disse to i midten, det kjenner dere. Det er da respektive ordførerne for de to kommunene våre. Ann-Siri Fjæringstad og Bente Gebby, velkommen. Jeg tror det. Jeg tror vi har sånn noenlunde oversikt over det. Så har vi representant for, dette er noen vil kanskje stusse litt på dette panelet, for det er ikke sånn klassisk med alle partiene representert og så videre, og det er fordi at dette er ikke en sånn klass, eller en typisk partipolitisk debatt, men det er invitert personer som kan belyse det, altså belyse saken fra litt ulike ståsteder. Og Kim Lande, du representerer Fiskum Grendeutvalg, stemmer ikke det? Øvre Eiker? Ja. Og Paul Benson, Nedre Eiker Venstre. Grunnen til at Venstre er det eneste partiet som er invitert her uten ordførerne, er at de har tatt ordet for en sammenslåing mellom Øvre Eiker, som Øvre og Nedre Eiker, som en motvekt mot sentraliseringen, altså det å bli oppslukt av Drammen. Så de representerer et litt artig syn, synes i hvert fall undertegnende. Ok, alle disse skal dere få lov til snart å stifte bekjennskap med. Dette er altså da et åpent folkemøte, og det innebærer at vi velger en muntlig form. Det blir ikke de lange innledningene her. Litt må vi ta helt innledningsvis.
Og det er også slik at salen naturligvis må gjerne få lov til å både komme med spørsmål og kommentarer etter hvert. Men til å begynne med så tar vi en liten oppsummering, eller i hvert fall en innledende fase hvor saken blir opplyst før salen får lov til å slippe til. Og så må jeg bare si at det er fantastisk hyggelig at det er så mange mennesker som har kommet hit. Det hadde jeg, for å være helt ærlig, ikke gjort regning med. Det er et tema som enda kanskje er litt umodent. Det diskuteres litt blant politikere, men slik jeg oppfattet det, så er det ikke noe sånn veldig snakkes ute blant folk enda. Men det kommer nok. Og nettopp derfor er det veldig hyggelig at så mange mennesker er kommet hit. Jeg tror vi snakker nå om faktisk 150 mennesker innenfor dørene. Tusen takk. Innledningsvis, Helen Bjørnøy, hvorfor denne kommunereformen? Først må jeg få si, oi, det var veldig høyt da. Først må jeg få si tusen takk for, ikke det tar litt mye klang. Ja, det jeg forsøkte å si, er å si tusen takk for invitasjonen. Og så er det slik at jeg har fått 10 minutter til å si litt om kommunereformen. Og da har jeg tenkt å si, bruker jeg 10 minutter til å trekke frem 4 hovedpoeng. Det første er at i Norge så har vi valgt å ha en såkalt generalistkommuneprinsipp for vårt demokrati. Det betyr altså at alle kommuner, uansett hvor store du er eller hvor små du er, så har du samme oppgave, samme ansvar, og du skal gjennomføre det som Stortinget og regjering bestemmer. Det betyr at i Norge så har vi altså 428 kommuner. Den minste er på 370 innbyggere, og den største på over 600 000. Uansett størrelse så har vi altså valgt det prinsippet generalistkommune. Og så har vi altså hatt en kommunereform for ca. 50 år siden. Da vet vi alle sammen at i løpet av disse 50 årene og frem til i dag så har det skjedd enormt mye og store endringer i kommunesektoren. Det er mange flere oppgaver som nå ligger til kommunesektoren enn det gjorde bare for få år tilbake. Vi kan nevne barnehager, skoler, barnevern, folkehelse, samhandlingsreform og så videre. Kommunene har i dag over 160 lovpålagte oppgaver. Og da er det et hvert lederskapsansvar, enten du snakker som politiske ledere eller bedriftsledere, eller uansett hva en snakker om av lederskap, så handler det om at det er ganske smart å diskutere, er det samsvar mellom de oppgavene vi har og den strukturen vi har for å løse de oppgavene. Og det tenker jeg, det er mitt første poeng, det er grunn det det handler om. Kommunereformen handler om en diskusjon for å sjekke ut om har vi en smart struktur på kommune-Norge i dag i forhold til de oppgavene som kommunene er satt til å løse. Så det er det første poenget med kommunereformen. Det andre er at regjeringen har sagt at vi skal ha 4 hovedmål med reformen. Det første er at vi skal ha gode og likeverdige tjenester i Norge. Uansett hvor du bor, uansett hva kommunestørrelse du befinner deg inn i, altså uansett hvor du er her i Norge, så skal du ha så gode og likeverdige tjenester med nødvendig kvalitet, og at kommunene skal ha den kapasiteten som er nødvendig innenfor barnevern, eldreomsorg, skole, plan- og bygningssaker, eller hva det nå skal være. Så det er det første, gode og likeverdige tjenester. Det er målsetting for regjeringen med kommunereformen. Det andre de legger vekt på, det er at en skal i denne prosessen her se på om vi har det redskapet som er nødvendig for helhetlige og samordnet samfunnsutviklingsområde. Fordi at vi ser altså at det skjer store endringer i vårt samfunn. Vi ser det på transportsektoren. Har vi da organisert oss på en fornuftig måte som gjør at vi ser regionen under ett? Når vi ser på bo- og arbeidsmarkedsområdet, har vi altså organisert oss slik at vi klarer å se sammenhenger mellom arbeidsmarked, boområde, næringslivsutvikling? Har vi nødvendige ordninger knyttet til
at vi har effektive måter å bestemme samferdselsløsninger på. Og det tredje området som er målsettinga, det er at en skal ha bærekraftig og, det som regjeringen sier, økonomisk robuste kommuner. Så har det vært mye litt sånn fliring og litt sånn diskusjon omkring begrepet robust. Men jeg tror det handler, jeg tror alle av oss skjønner hva det handler om. At vi vet at noen kommuner per i dag er veldig sårbare for innbyggerne sine endringer når det gjelder pleie- og omsorgstjenester, for eksempel. Er det sånn at vi har, er kommunestrukturen vår slik at vi klarer å ha svingninger for behovet for tjenestetilbudet som gis? Og det fjerde målsettingen er styrka lokaldemokrati. Veldig mange steder i Norge så velger en altså interkommunale løsninger, eller altså aksjeselskap, stiftelser, interkommunale løsninger, vertskommuneløsninger. Men det handler altså om at mye av ansvaret, makten, flyttes ut fra kommunestyret og inn i mer eller mindre lukka styrerom. Er det noe som vi ønsker, en utvikling som vi ønsker? Men da sier regjeringen at styrka lokaldemokrati er den fjerde målsettingen. Det er viktig å understreke at denne kommunereformen er en utfordring for både små og store kommuner. Det er altså ikke en sånn småkommunereform. Og det er altså først og fremst en utfordring som gjelder både små og store kommuner, fordi endringene i vårt samfunn har konsekvenser for både små og store kommuner. Mine to siste punkter er mye kortere. Det er at dere har utfordret meg på erfaringene så langt i Buskerud. Og det skal jeg bare si at de fleste kommuner i Buskerud er godt i gang med en prosess. De fleste kommuner har nå laget seg i en plan for hvordan de vil gå inn i prosessen med kommunereformen. Noen steder så er det jo slik at diskusjonene faller relativt fort på plass, fordi det er liksom tydelig ett alternativ. Mens andre steder så er det litt mer kompliserte prosesser som skal i gang, fordi at en har flere alternativ og flere typer tema som skal diskuteres. Men det aller fleste er altså i gang med prosessen. Mitt siste poeng er at jeg har bare lyst til også å gjøre som Odd Myklebust og si at det er fantastisk, det varmer mitt hjerte djupt og inderlig at det er så mange som kommer. For det er jo der vi er nå, at det aller viktigste nå, det er å ta debatten. Og involvere innbyggerne i alle kommunene, involvere lag og organisasjoner, få debatten både i kommunestyret, men ikke minst ut på folkemøte, i grendeutvalg, i lag, foreninger, ansatte, fagpersoner og så videre. Fordi at denne kommunereformen her gir oss altså en fantastisk mulighet til å diskutere framtidens muligheter. Og det er jo det vi da, som regjeringen ønsker å si, at vi skal benytte anledningen nå til å diskutere hvilke samfunn, hvilke kommuner ønsker vi at vi skal ha i framtiden. Så det er min sterke oppfordring. Benytt mulighetsrommet til å diskutere og få mange gode poeng ut i den offentlige debatt. Tusen takk for det, Elin. Vi får vel si at vi er allerede da egentlig kommet godt i gang med det. Klausen, du har forsket på dette her, og du forsker fortsatt på det, og du reiser litt rundt og ser hvordan ting løses. Først bare, hvorfor er det slik nå at vi plutselig snakker om dette her? Er på mange måter kommunene nødt til å ta stilling? Eller er det slik at man kan egentlig bare la være å hoppe på denne karusellen hvis man ønsker det? Jeg vil gjerne si takk først for å komme her. Det er veldig artig, og vi har en del gjeng med masterstudenter nå på Statsvitenskap og Universitetet som ser på reformen allerede, så det er veldig artig å da få et liksom førstehåndsinntrykk av hva folk snakker om der ute. Jeg tror kanskje den største trusselen mot å slå sammen Eiker-kommunene, det er jo da Frank Tore Larsen og Torstein Eriksen faktisk. Det er slik at for omtrent 10 år siden så snakket Spydeberg og Hobøl om å slå seg sammen i 2004. Men det gikk veldig overraskende rett i vasken, fordi da var det akkurat en sånn der lokalpatriotisk rus for Spydeberg, fordi han, Petter Solberg, hadde vunnet rally i VM.
Så da ble det bare 24% for å slå seg sammen med noen andre. Så jeg tror kanskje at Larsen og Eriksen her i Nedre Eiker kommer til å spolere den saken for dere da. Men spøk til side, det er klart, må de gjøre det eller ikke? Det er klart det er den kommunestrukturen som har ligget fast siden 60-tallet. Vi har blitt, må huske på at halvparten av kommunene er mindre enn 5000 innbyggere. Veldig mange av dem er nede i 2000-1000. Nesten umulig å drive en kommune seriøst på den måten. Det er ikke noe fornuft å ha liggende bittesmå kommuner med noen få tusen innbyggere med rådhusene som perler på en snor nedover kysten. Men det er jo ikke helt den situasjonen dere er i da. Det er det vi må snakke litt om, for du snakker om at det er aktuelt for små kommuner og for store. Men hva med de mellomstore, og det er egentlig ganske store da. Men så til reformen da. Jeg, som sagt så har jeg jo mye sans for argumentasjonen til regjeringen, også for VABO-utvalget. Det har jo kommet til en ekspertrapport, og det kommer en ekspertrapport til snart. Fra et utvalg som har sett på ulike sider ved reformen. Og det artige da, da kan vi jo på en måte ta utgangspunkt i den ekspertrapporten, for det er den som ligger til grunn for regjeringspolitikk, og så kan vi se hva den sier for noe. Og det er egentlig to argumenter som er der, som du også har vært inne på, Ellen. Og det første er jo dette med samsvar mellom struktur og oppgaver. Kan man lage skikkelig kommunale tjenester når kommunene blir veldig små og fislete? Men problemet er at da ligger jo dere allerede på 17-18 000 i Øvre Eiker og over 20 000 i Nedre. Og hvis du ser på kriteriene til regjeringen, så er det altså for å ha barnevern og PPT, minst 10 000 innbyggere, egen legevakt, 18 500 innbyggere, kombinasjon av legevakt og kommunalt akutt døgnenhet, mellom 15 000 og 30 000 innbyggere, robust samfunnsavdeling rundt 20 000, stordriftsfordelene, altså administrasjonskostnad per innbygger, flater ut omtrent når det kommer til 15 000 innbyggere, miljørettet helsevern omtrent 20 000, og the list goes on, og det er jo derfor de har kommet med den anbefalingen om at en kommune bør ha omtrent 20 000 innbyggere, men det har dere jo da allerede. Så for tjenestesiden, forskningsmessig, så er det ikke noe veldig akutt poeng for hverken øvre eller nedre å slå seg sammen, er min sterke påstand i kveld da, basert på den forskningen. Men så er det et annet poeng som Helen tok fram, som er veldig viktig, og det går jo på samfunnsutvikling. Og det går på muligheten til å planlegge hvor folk skal bo, hvor folk skal jobbe, hvordan de skal transporteres mellom stedene, hvor det skal være næringsområder, og se samfunnsutviklingen helhetlig på den måten. Og det er klart, da vil du ha litt større områder. Og alle som bor her i en så sammengrodd tettsted, dere vet at det er ting som da bør ses på større områder enn bare innenfor veldig korte avstander. Men da er det jo slik at Eiker da, den nye Eiker vil jo heller ikke bli en metropol akkurat. Og du måtte på en måte ha et Buskerudbyen i leis i dag, ikke sant? Hvis du skulle fått virkelig svung på det der altså. Og det litt spesielle med Drammen er jo det at Drammen er faktisk det et av de 10 tettstedene som er nevnt spesielt i rapporter tidligere i landet, hvor det er flere kommuner innenfor samme tettsted. Det er faktisk 5 kommuner i tettstedet Drammen, inkludert Øvre og Nedre Eiker. Og det er bare Oslo som har flere kommuner inne i samme tettstedet. Så jeg sier, hvis det først skal gjøre noe, fikk jeg fleske litt skikkelig til å se dere sammen med Drammen hele gjengen, altså. Da får dere tatt ut den effekten der, altså. Så vet jeg jo godt, selv om jeg bor i Lillestrøm, så vet jeg veldig godt om det historiske vennskapet mellom Mjøndalen og Strømsgodset, så det går sikkert kjempefint. Ja, det er kanskje litt feil der. Det er jo slik at i min tid som statsviter, så er det bare en eneste lovmessighet som jeg har klart å finne statsvitenskapelig, og det er tettstedsregelen. Og den sier da at når det er et gruppe kommuner som ønsker å slå seg sammen, så vil folk være moderat positive i den kommunen som har det største tettstedet, og så vil de være kjempenegative i alle de andre. Men det har slått til veldig mange steder, og det er klart at det er fordi at de vet i det største tettstedet at her kommer rådhuset, så blir det alt av oss, og så blir det ingenting til de stakkars i utkanten der. Men det er også litt spennende her da, for jeg er jo så vidt jeg skjønner Hokksund og Mjøndalen nok så jevnstore også. Så hvor skal rådhuset ligge? Det blir en spennende spørsmål. Sikkert for at dere har noen synspunkter på det. Det er et vanskelig spørsmål som kanskje må utsette. Det er klart som dere har gjort. Altså, jeg bor i Akershus fylkeskommune. Vi har jo fylkeshuset i Oslo. Latterlig nok. Kanskje dere kunne hatt i Drammen? Ikke så lurt, kanskje. Jeg var bedt om å snakke på noe som heter SAS-kommune i Vestfold. Jeg kunne ikke komme, men jeg la litt merke til kommunenavnet. Jeg synes det var litt rart kommunenavn. SAS-kommune. Det er egentlig Sandefjord, Andebu og Stokketø. Men det er veldig lurt, og de er noen av de som er lengst fremme i debatten nå, altså. Men det er klart at SAS-kommunen, det viser jo at man gjør akkurat som i Oslo-prosessen, ikke sant, med palestinerne. Du venter med de vanskelige spørsmålene til du har fått litt driv på det. Men på et tidspunkt må man bestemme kommunenavn hvor rådhuset skal ligge, og da kan det fort hende at det spiser seg litt til, da. Så det er spent å se hvordan dere gjør det. Altså, Ølen og Vindafjord var to av de få som har klart å slå seg sammen. Det var 4 stemmer som overvekt i Vindafjord, og så fikk de da slått seg sammen. Men da ble de så lure at de kalte kommunen for Vindafjord, og så la de tettstedet i Ølen, rådhuset. Så det var veldig lurt av de, så da fikk de det til på det. Men her kan jo ikke dere gjøre det, for her blir det jo Eiker. Altså,
Eller må kalle det noe annet. Da kan du kalle det Øvre Eiker, og så legger rådhuset ned Eiker, kanskje. Ja. Ja. Ok, jeg kan runde av der, så kan vi spare litt. Du skal få... Takk for et inspirerende innlegg. Altså, det var egentlig et spørsmål til deg her, Ann. Ann Siri Fjæringstad, ordfører i Øvre Eiker. Dere skjønner jeg nå snuser litt mot Modum, i stedet for å se mot naboen i sør. Er det fordi at dere er jo litt sånn lillebror nå da, eller lillesøster, alt ettersom? Er det for å hente litt mer muskler nord av for at dere gjør dette, eller hva er beveggrunnen egentlig? Jeg skjønner at det er du som har skrevet lederen i Drammens Tidende i dag. Og grunnen til at du har skrevet den, det er for at folk skal komme her. Og du vet veldig godt at vi i Øvre Eiker sier konsekvent at vi skal utrede alle alternativer, og vi har hverken landet på øvre, nedre, Kongsberg, Modum, whatever du prøver å dra konklusjoner på, så har ikke vi det. Vi ønsker en bred diskusjon med alle innbyggerne i Øvre Eiker, og ikke minst nå i Nedre Eiker. Så skal vi dra en slutning når vi har fått fakta på bordet. Men en ting som jeg synes har vært veldig interessant, det er så flott at det er så mange mennesker her. Men kan de rekke opp hånda de som er fra Øvre Eiker? Ja, et mindre tall, men ikke gærent. Jeg ser til og med rådmannen i Nedre Eiker rekker opp hånda. Det er bra. Men da ser vi at det er langt å reise fra Øvre Eiker til Nedre Eiker, ja. Men nå så jeg riktig nok ikke vår egen avis, men jeg så et sted her at din egen gruppeleder ble sitert med at de ikke ville samarbeide med en kommune som går med ryggen inn i fremtiden. Det er jo ikke noe hyggelig å si om naboen sin. Og hadde Drammens Tidende vært til stede på det møtet, så hadde de sett at vedkommende sa det med et glimt i øyet. Okay. Ja, og, men vedkommende sitter her. Han er ikke gruppeleder, men han sitter her, sitter i formannskapet, og du kan jo spørre han hva han mente med det. Det skal han få lov til. Men før det, så Bent Inkeby, ordfører i Nedre Eiker. Etter det jeg skjønner på dere, så nå sier jo Ann Sira Fjæringstad her at hun gjerne vil egentlig utgangspunkt til samarbeide med alle, mens du egentlig i utgangspunktet ikke vil samarbeide med noen. Er det riktig? Ja, det er ganske riktig. Jeg synes at vi har en veldig bra kommune. Jeg synes at størrelsen og det kameraten her på siden av sier, han sier at det er jo den ideelle størrelsen. Så vi er, ja, nå har vi jo passert 24 000. Vi er faktisk oppe i 24.134. Og bare hit i år så har vi en vekst på 2%. Så vi er virkelig flytende. Så da kan du si at jeg stiller meg spørsmålet, hvorfor i all verden skal vi samarbeide med noen? Hvem er det som finner på dette her? Hvem er det som finner på dette her? Jeg må si, det er ikke innbyggere på Nedre Eiker som kommer og sier, nå må dere slå det sammen. Nå må dere slå det sammen. Nei, jeg har ikke hørt noen ting om det. Administrasjon, han er ikke noe kan, du sier jo, man er for Øvre Eiker, men han har et meget avslapp på forhold til det. Så han har ikke kommet med ideen han heller. Og jeg har ikke treffet, ja, bortsett fra han sitter her da, har ikke treffet den eneste politiker på Nedre Eiker som sier at nå må vi slå sammen med andre. Vi klarer oss utmerket godt alene, og det synes jeg at det, men vi skal være lojale, det er vi alltid, vi er åpne og frisinnige og sånn, så vi skal selvfølgelig utrede det. Men jeg ser ikke noe behov for å slå sammen med andre. Det er oppgavene her, vi går ut og hos glimrende service, så vi er ikke noen grunn til dette her. Husk på, Bent Inge, det heter kommunereform, ikke kommunesammenslåing. Ja, nettopp, og da vi samarbeider. Anne og jeg vil samarbeide som barnehager, må jeg rekke oppgaver. Så vi har utmerket samarbeid, men jeg tenker ikke gifte oss av den grunnen. Hva samarbeider dere? Kan dere nevne eksempler på det? Hva samarbeider dere om i dag? Ja, nå er vi sammen begge to sitter i den Buskerudbyen og samarbeider om det. Vi samarbeider om transport, og vi tar med litt av hvert. Brannvesen? Så har vi ikke samarbeidet ikke om. Brannvesen har vi. Nå hørte jeg det, men 100-sentralen, Vesterålen, Drammensregionen. Ja, RFD og altså renovasjonsselskap. Vi samarbeider med rekke ting. 26. Ja. Ja, det er Eikedebatten, og vi har utmerket samarbeid. Det eneste jeg er litt lei meg for, at hun kommer jo med en formastelig tanke, skulle begynne å sykle sammen. Og jeg med dårlig... Men si meg en ting, altså det som har slått meg, hvis hun sier noe at hun er egentlig villig til å slå seg sammen med hvem som helst,
hvis jeg vil slå seg sammen med Drammen? Jeg har sagt at jeg skal utrede. Utrede, ok da. Ja, et alternativ er jo også å være alene. Du er i hvert fall ikke noe, ja akkurat. Men hvis dette ender opp med at dere vil slå dere sammen med Drammen da, hva skal Nedre Eiker gjøre da? Du, jeg synes det var et veldig, det synes jeg var et ekkelt spørsmål. Nei, det er som Ann finner ut, og Ann og... Men, finner ut da, og de der, og innbyggerne da, i Øvre Eiker, finner ut, nå skal vi slå sammen med Drammen. Da kommer jeg klemme. For vi kan liksom, jeg ofte har, skulle jeg ønske at vi hadde en sånn gigantisk motorsag, som kunne skjære ut Nedre Eiker, og plassere litt annerledes for seg selv. Men det kan vi ikke. Så men da må vi, da kommer vi til å bli tvunget inn, tenker jeg, inn i folden. Ja. Det er ingen lykkelig løsning. Det er ingen lykkelig løsning. Det var vel en statsminister her fra bygda som sa en gang at Norge er et lite land i verden, og Mjøndalen er kanskje et liten kommune i... Det er ikke så liten, da. Det er ikke Mjøndalen, det er Nedre Eiker. Vi er mer enn Mjøndalen, altså. Vi er mer enn Mjøndalen. Jeg tok tallet for deg. Klausen ristet på hodet. Nei. Nei, 24, hva var det? Cirka 24 000 innbyggere. 4134. Og så vokser det med 2% i året? Ja. Ja, ok. Ingen liten kommune. Pål Bensen, du er da... han sa det ikke kommet noe... Bent Inge sa her at det ikke var kommet noen særlig politiske signaler underfra om ønske om sammenslåing. Men dere har tenkt litt høyt i Venstre, og da ikke bare deg, men også kollegene i Øvre Eiker Venstre. Hva har dere kommet frem til, og hvorfor? For det første så må vi ingenting, som vi sa. Men nettopp, hvis Øvre Eiker Venstre slår sammen med Drammen, så er vi det, siden er vi Drammen alle sammen. Og det ønsker vi ikke. Og for det andre så mener jeg at det er faktisk en ganske god del felles identitet i Eikerbygdene. Det blir da en kommune på litt over 40 000 innbyggere, som da blir en ganske stor kommune igjen. Øvre Eiker ønsket på sin side Venstre, da, ønsket ikke å slå seg med Kongsberg, og ville bli da en Hvittingfoss på nytt, som de førte det. Så vi mente at det ville være klokt at vi slå oss sammen, som da ville bli en maktfaktor i forhold til Drammen og Kongsberg. Det var vårt standpunkt. Og det kommer til å stå på til valget også neste år. Det skal jo bli en valgkamp. Ja, altså, det er vårt syn, men altså, vi vil jo gjerne ha en folkeavstemning på det. Akkurat. Mm. Folkeavstemning. Mm. For, vi er ikke akkurat en maktfaktor i Eiker-politikken. Nei, det er ikke det. Det er ikke det. Men folkeavstemning ble nevnt der. Altså, det har jo utgangspunktet regjeringen ikke vært så veldig vennligsinnet til. Mm. De vil ha andre måter å gjøre dette på, altså spørreundersøkelser har vært nevnt. Klausen som statsviter, vis oss litt veien her. Hvorfor sier regjeringen det? Kan ikke sånne spørsmål som dette bare avgjøres med folkeavstemning og bli ferdig med det? Ja, det er et veldig lurt trekk av regjeringen, fordi at det er slik at vi så jo på alle rådgivende folkeavstemninger om kommunesammenslåing fra 1990 til 2004. Og det var faktisk 57 kommuner fra det, 52 kommuner i 17 forslag. Og det var også tre av de hvor det ble mer enn akkurat flertall. Altså det var tre av de var det 50,1 og 50,2, så var det et par tre hvor det ble 52 eller noe sånt. Og så var det store flertall at nesten alle kommunene var negative, og det var ned i 10% som er for og så videre. Så folkeavstemningen når det først kommer, så er det veldig stor risiko for at en eller to eller tre av kommunene er kjempenegative til det. Så regjeringen vil absolutt unngå det. Derfor vil de heller bruke virkemidler som skal på en måte innhente synspunkter og si hva du vil om fremtiden i kommunen og så videre. For det kan brette debatten mer ut og unngå at du får sånne 30% er for og 70% er mot, ikke sant? For det er på en måte hele greia stranda. Det er den store risikofaktoren. Det som er spennende, det er det at akkurat nå er det jo nådetid, ikke sant? Nå er det på en måte frem til 2016, så kan dere diskutere så mye dere vil, hvem dere vil slå dere sammen med. Men etter 2016, så er det sånn at det kommer en proposisjon til Stortinget i 2017, og der skal hele reformen ligge. Og der er det sånn at vil du ikke, så skal du. Og det blir veldig interessant, fordi 2017 er også da valgår til Stortinget. Så departementet skal da invitere Stortinget å vedta en kommunereform som eventuelt blir mot det lokale flertall. Samme året som akkurat de representantene som vedtar den, også skal gå i valgkamp og bli gjenvalgt av sine velgere. Som en statsviter er det en renere fruktfat, da. Så det er virkelig, det blir skikkelig interessant å se.
så ja, vil de på en måte, altså, det er bare å nyte nådetiden, for ulvetiden kommer senere, og da kommer helene og slår dere sammen, da. Men det vil jeg ikke. Det vet jeg ikke om det er. Og dette betyr vel da, Ann-Sire Fjerringstad, at når dere har utredet og eventuelt konkludert, så velger du regjeringens råd, eller det er spørreundersøkelse du baserer det på, eller vil det bli en folkeavstemning, tror du? Først og fremst så er det innbyggerne i Øvre Eiker som skal få lov til å være med på denne prosessen. Vi har jo Kim Landahl fra Fiskum Grønneutvalg. Jeg er ute og besøker Grønneutvalget nå for å snakke med dem, starte prosessen og få de til å begynne å tenke. Og så skal vi ut og ha folkemøter på alle tettstedene våre. Og jeg tror gjennom den prosessen så vil jeg få mye mer nærheten til innbyggerne og få en følelse med hva de mener. For det å, altså, som man spør, eller som man roper i skogen, så får man svar veldig ofte. For eller mot kommunesammenslåing. Det sier seg selv hva det svaret blir. Men vi er nødt til å fortelle innbyggerne hva som er, hva som er meningen med dette her. Helene sa det så fint. Men det handler rett og slett for Øvre Eiker, så har politikerne ett spørsmål. Hvordan få bedre tjenester til innbyggerne i Øvre Eiker? Det er det vi jobber ut fra. Men kan det spørsmålet besvares med en folkeavstemning? Nei, da sliter med en folkeavstemning. Det er derfor det er viktig å ha samtale med innbyggerne. Sånn at vi kan i dialog med dem. Men vi vet hva vi har i dag. Men vi vet jo ikke hva slags tjeneste vi skal utføre om 30 år. Og beklager dere som sitter her, men det... det er, jeg ser på alderen, så savner jeg i hvert fall de som er... tenker i hvert fall 40-50 år fremover. De er jo ikke her. De som faktisk vi skal tilrettelegge for i fremtiden. Bent Inge, folkeavstemning. Ja, altså vi har sagt det, vi har drøftet det i, vi hadde et sånt arbeidsmøte i kommunestyremøtet, og det, jeg tror at vi kommer til å gå for begge deler. Vi kommer til å gå altså for en spørreundersøkelse, for å høre da hva folk sier. Og så, jeg tror det flertallet var i kommunestyret, var for en folkeavstemning, en rådgivende folkeavstemning. Og jeg er ikke redd for den. Og normene sier at, ja, men det er redd for, som han kompisen her sier, at ja, da kan, ja, det er som folket, vi ikke ønsker det. Så hvorfor skal vi gjøre det da? Altså, jeg må si at vi lærte litt av lekse i Nedre Eiker for noen år siden. Da hadde vi en idé om å gjøre Nedre Eiker til by. Og det er noen som husker også. Det ble et voldsomt rabalder. Og da det klok nok så trakk vi det forslaget. Men det har noe med identiteten å gjøre. Det har folk følt seg fremmedgjort, for det er som folk ikke på Nedre Eiker ønsker at Nedre Eiker skal fortsatt bestå som egen kommune, så synes jeg det gjør vi det. Da beholder vi den. Jeg har respekt for det som en folkeavstemning sier, nei, nå skal vi slå sammen med Drammen, nå skal vi slå sammen med Øvre Eiker, hvem vi skal slå sammen. Da har jeg full respekt for det. Men det viktigste er at folket selv får uttale seg om det, og gjennom en folkeavstemning. For dette er så kontroversielt, vi kan liksom ikke bare si vi kjører over folket, det er vi som vet best. Nei, det er folk som bor her, flertallet, skal få lov til å bestemme det. Og jeg har tillit til at folk er såpass opplyste at de gir det rette svaret. Takk for det. Det er en i panelet som enda ikke har sagt et kløyva ord. Det skal han få lov til å si noe nå. Kim Lande, først. Du representerer Fiskum Grønneutvalg. Altså, vi beveger oss nå egentlig mot grensa, mot Kongsberg. Har dere vurdert hvor er det egentlig, eller først skal du få lov til å svare på hvordan fungerer egentlig grønneutvalgene? Hvilken rolle spiller dere i, hva skal vi si, demokrati i Øvre Eiker? For det blir litt høytidlig spørsmål. Ja, vanskelig spørsmål, men vi er jo da egentlig en dugnadsbasert gjeng med vel et styre på 7 stykker, og vi velges på årsmøte hver februar. Og sitter da i to år i slengen hver av oss, og så da er det da sånn sett demokratisk valgt gjennom da en valgkomité og et års møte da. Og så jobber vi jo da tett med både ordførere og politisk ledelse og fagpersonell i forhold til å utvikle både vei og miljøgate og flerbruksanlegg, og jobber nå da med en sånn sentrumsplan for Fiskum, og har store planer da for stedsutvikling nå i denne perioden fra 2012 til
til 2019 er det vel med sikte mot å ha fokus i kommunen. For nå har de hatt fokus på Hokksund, Vestfossen og Skotselv, så nå er det Fiskum som da er i fokus, og nå har vi hatt planer siden 2005 og hvordan vi da skal utvikle Fiskum når endelig vi får søkelyset på oss, og det har vi nå. Vi har gjort mye med stasjon og utviklet den, og jobber nå da mye med rundt skoleområdet, og vi har fått ny barnehage, ny butikk bygges, og vi jobber nå med masse prosjekter der for å utvikle Fiskum, skal vi ha en sykkelvei rundt Eikeren, og egentlig jobber da med ganske målrettet på dugnad da, og legge planer, få anbefaling etter hvert hos kommunen, og få noen midler da fra kommunen, av og til tungt, av og til går det lettere å få tak i de pengene vi da ønsker til våre prosjekter. Så vi er godt fornøyd med Øvre Eiker på den måten at man får lov til å være med å planlegge, regulere, og da ved en slags form for høringsinstans da, i forhold til kommuneplanens spørsmål som berører Fiskum. Så vi, sånn sett er vi da godt fornøyd med Øvre Eiker. Øvre Eiker er stor nok for oss, og kort vei til Hokksund, og klart vi vil jo da være bekymret i forhold til at det blir lengre vei til eventuelt rådhus, men er åpen for diskusjonen da, så er det klart at da, Øvre Eiker har ikke alltid så god råd som jeg ønsker, så hvis man får bedre råd til å utvikle Fiskum gjennom en større kommune, så er det jo potensielt interessant da. Hvis man kan være sikker på at Fiskum fortsatt får fokus og ikke plutselig blir en utkant som man helst vil glemme da. Så det er jo det som er, så klart om Kongsberg vil gi fra seg Hvittingfoss, så er det et sånt signal da til utkanten som en er veldig opptatt av da, som blant de minste områdene da i Øvre Eiker. Så er det noen som mener at det å slå seg sammen med Nedre Eiker ikke akkurat er som å vinne i lotto. Men på en annen side så ligger det penger i potten her fra sentralt hold. Hvor mye snakker vi om, Helene? Hvis en kommune slår seg sammen med en annen, sånn røffelig, hvis det slår seg sammen med to eller tre, hvor mye penger snakker vi om her i statlige overføringer på grunn av det? Nei, det klarer ikke å ta på sparket helt ennå, for jeg har ikke de tallene i huet, men det er jo forskjellige støtteordninger. En har altså en sånn, det en kaller for engangsstøtte, og det er avhengig av hvor mange kommuner som slår seg sammen, og ikke bare antall kommuner, men også antall innbyggere. Så det er det ene summen, det er engangsstøtte, og så er det noe som kalles for reformstøtte, som handler om hele reformarbeidet, og som også skal da tre i kraft når en blir slått sammen. Og så er det selve tildeling, og der har jo regjeringen sagt at de summene som kommuner har per i dag, det skal da følges inn i fremtiden, og det skal gjelde for 15 år frem i tid, pluss med nedtrapping på 5 år. Så det er ganske sånn, de har liksom tre potter når det gjelder hele denne kommunereformen. Men det som er viktig å vite, det er jo også at regjeringen har sagt at i denne perioden her, så skal en også ha en gjennomgang av hele inntektssystemet til kommunene. For det er klart, noe av det som Bernt Inge sa knyttet til veksten, så er det klart det er utfordringer for de kommunene som opplever stor vekst. Og der har regjeringen vært relativt tydelig på at de ønsker å gi mer støtte til kommuner som opplever stor vekst i samfunnet vårt. Før dere får rolig, ordfører Klausen, ligger det fra Sanner her et incitament knyttet til penger? Vi vet jo at kommunene ikke akkurat redder over av honning, så å si. Altså det er harde tak i mange kommuner, og det er også sånn at ingen av Eiker-kommunene er velstående på noe vis, i den forstand at de har ikke flust av penger å bruke med, og de snur på hver krone. Er det det som på mange måter skal gjøre at kommunene får mer lyst til å samarbeide med hverandre? Ikke tilskuddene i seg selv, for de er ikke så store. Det er klart det er noen av de midlene som er på en måte litt gulrotmidler, altså. Og tidligere så har det vært slik, for vi har hatt noen ganske få kommunesammenslåinger opp igjennom de siste årene, ikke veldig mange. Men blant annet når Erna Solberg var kommunalminister, da fikk du sammenslåingen mellom Ølen og Vindafjord oppe på Nordvestlandet. Og der sto det til og med på, dette er to små øykommuner med et par tusen mennesker på hver,
Og det stod til og med på stemmeseddelen ja til sammenslåing hvis vi får bro mellom kommunene. Og så tror jeg at regjeringen faktisk endte opp med å betale mange hundre millioner valg for den broa, altså den ble bygget i hvert fall. Med en voldsom kostnad, altså for 4-5 000 sammenslåtte sjeler. Da. Det er klart, nå har de skjønt at sånt kan vi ikke holde på. Det lar seg ikke gjøre. Jeg var i dag faktisk i Moss i formiddag og diskuterte kommunesammenslåing der. Og statssekretæren til Sanne fortalte at han hadde vært oppe på Røst eller Værøy eller hva det var. Hvor også ordføreren sa at jo, hvis vi skal slå sammen med de, så vi, det kan vi gjøre bare hvis vi får en tunnel over til de. Og en tunnel var da til 1,7 milliarder. Og da måtte han si at det var jo som å tro på julenissen. Så det er klart regjeringen har skjønt at sånn kan du ikke fortsette. Og dermed har vi i stedet laget en sånn, på en måte en gullerotpott da. Så alle får mellom 5 og 30 millioner hver, røffelig, til å gjøre noe hyggelig i kommunen sin, altså rett og slett. Det blir ikke nok den bro eller en vei, men kanskje det blir noe trivelig av det. Det er ikke så veldig mye. Men så er det jo et annet pengespørsmål, det er om man klarer å få en innsparingsgevinst. Men der er jo regjeringen ganske klokelig, synes jeg, sagt at dette ikke er en innsparingsreform. Og det er veldig nyttig, synes jeg, fordi det snakket man om tidligere, men hvis du ser på anslagene for innsparing, så er egentlig tallene forholdsvis lave i forhold til kommunesektorens samlede utgifter. Pluss at det har vært en frykt for at de pengene bare går i statskassa likevel. Men nå er det en greie at de ikke skal gjøre det. Så hvis man da klarer å drive billigere, så skal det komme kommunesektoren til gode. Da. Så det er jo på en måte et insentiv i det. Da. Men for oss utenforstående så er det jo litt rart. Altså, Øvre og Nedre Eike rådhus i Hokksund og Mjøndalen er jo nesten gangavstand. Hvis du er litt sprek, så er det gangavstand. Det er snakk om 6 kilometer eller noe sånt nå, med sykkel 10 minutter. Det er jo litt sprøtt egentlig at du skal ha 2 svære administrasjoner da, med så kort avstand. Jo, det er helt enig, men likevel, altså, så er det likevel slik at ser du på kommuneregnskapstallene, så flater de fordelene ut ved rundt 15 000 innbyggere likevel. Og det er fordi at de skal jo betjene 45-50 000 mennesker, det er det som er den store kostnadsfaktoren. Så det først blir såpass store, så det med 1 eller 2 rådhus, klart du kan spare sikkert inn en del. Men det er ikke så, altså i forhold til hele kommunale driftsutgiftene, så er ikke det så veldig mye likevel. Men jeg er helt enig at når jeg vet at det er 5 minutter med toget videre opp fra stasjonen, så er det et rådhus til, så er det i seg selv litt rart, men... Det er ikke der den store gevinsten ligger, tror jeg, altså. Nei. Jeg tok bare, før jeg kom hit, så tok jeg bare passeren på Bragenes torg i Drammen. Og hvis du bruker sånn Google 30 minutter kjøring, så kommer jeg til 12 rådhus. Ja. Så at det diskuteres er kanskje ikke så underlig. Dere har bedt om ordet begge to ordførere. Først, Lande, jeg er ikke helt ferdig med deg. Men jeg forstår på dere at dere har ikke konkludert som grendeutvalg hva dere ønsker knyttet til sammenslåing. Nei, dette er jo en debatt som er jo helt i startfasen, og vi har bare pratet litt om det i vårt grendeutvalg, og vi skulle egentlig hatt, vi venter også på en liten debatt med ordfører og rådmann for å skjønne bedre hvordan dette kan gå, og så er det jo også slik at da nå må jo også Ann få gjøre sine sonderinger og komme tilbake med hva hun får av funn, av muligheter og gevinster, og så kan man jo prate åpent om det da, og klart at da Øvre Eiker er jo eneste kommunen i nærområdet her som har grendeutvalg da, så vi er jo fornøyd med den modellen. Det er mye dugnadsarbeid som går med, sånn sett, så det er jo mye tid spart hvis det forsvant, men klart vi føler at vi har gjennomslag for en del ting likevel, så da vil vi gjerne beholde grendeutvalgsmodellen da. Så hvis Bent Inge By finner sammen med Ann og så videre, så vil man jo håpe at han vil videreføre grendeutvalgsmodellen sånn sett da. Men hvis Øvre Eiker skulle slå seg sammen med en annen kommune, ja. Altså dere holder det da til egentlig på grensa til Kongsberg. Nettopp. Hvem er det da mest naturlig for dere å slå dere sammen med, hvis du her snakker om for eksempel Nedre Eiker, Kongsberg eller Modum? Hvem av de tre kommunene vil være mest naturlig, synes du? Ja, altså for oss så reiser vi da ofte til Kongsberg og til Nedre Eiker og selvfølgelig til Øvre Eiker, men også reiser til Modum, så vi reiser egentlig til alle disse kommunene sånn sett da. Sånn at vi er klart at for Fiskum å løserive seg fra en Øvre Eiker og gå til Kongsberg tror jeg ikke er så aktuelt, siden der Kongsberg kanskje virker som det er veldig byfokusert. Mens da eventuelt en tanke med hvis det var Øvre Eiker, Nedre Eiker og Modum, altså alle tre til sammen, så blir det jo kanskje da litt mer muskler av det da, at da får man jo 54 000 innbyggere og kanskje da litt mer penger som man kan spare, og kanskje da enda mer. Det har jo både Øvre Eiker og Modum per i dag sånn tålig grei økonomi. Det er jo ikke heller fantastisk, men det går bra. Nedre Eiker er en liten down akkurat nå, men det kommer tilbake snart.
Sånn at det kan jo bli bra med sånt trikløver, og hvis da Helene kommer med enda mer tilskudd for tre kommuner, så er det også en tanke da. Men det er ingenting diskutert i særlig mån da, og langt ifra konkludert da. Her er det jo egentlig Ann og Bent som er nærmere konklusjon. Vi må bare lytte og komme med våre innspill underveis da, og håpe å bli hørt da som har blitt så langt. Og det skal de, nå skal de snart få ordet, men en liten replikk fra Helene først. Ja, nei, jeg hadde bare lyst til å gi deg en liten sånn opplysning som gjelder alle. Det er jo at inne på nettsidene til kommunaldepartementet, så har de altså noen fantastiske, et fantastisk verktøy, hvor en kan få altså veldig mye informasjon omkring arbeidsflyten mellom, der kan du gå inn og rett og slett finne, hvor mange er det som arbeider i en annen kommune enn Øvreiker. Hvor er liksom arbeidstransportbevegelsene i, både til Modum, til Kongsberg, til Nedreiker og så videre. Og det er utrolig flott verktøy for nettopp å skaffe seg informasjon for den debatten som da må tas. Så jeg fikk bare liksom lyst til å si at der er det altså et glimrende nettverktøy for informasjon. Takk for det. Det er lov for salen å tegne seg. Jeg tar et lite sånn skråblikk innimellom her, så er det lov å tegne seg til innlegg. Bent Inge, vi hadde en liten prat før i dag, og da sa du noe som fikk meg til å tenke litt. Du sa at Nedre Eiker er en bykommune, mens Øvre Eiker er en landkommune. Ja, det er riktig det. Kan du begrunne, hva legger du i det? Nei, altså Nedre Eiker er jo den kommunen i Buskerud som er tettest på folka. Og vi har altså, mens Øvre Eiker, du ser på strukturen, så er det de to forskjellige kommuner, sånn sett. Så vi er en by, mer bykommune, med grendeutvalg. Altså jeg tror ikke det vi har diskutert før, jeg er ikke sikker på om det har passet helt i Nedre Eiker. For da var grendeutvalg i Solberg og i Mjøndalen, eller hvordan vi skal gjøre det. Det er ikke helt, men i en kommune som Øvre Eiker, med større avstander, og, så passer sikkert det. Men jeg har lyst til å si det du sa om lotto, altså om vi får penger. Og det er sånn at jeg har vinnit lotto, ja også. Det er sikkert mange her, men det som var så rart, det var at pengene forsvant så fort. Så jeg måtte da gå tilbake til den vanlige inntekten jeg hadde, og sånn blir det også med de pengene vi får lokkes med. Jeg har ikke noe tro på det der. Men det viktigste er at du kan bygge opp en organisasjon som er effektiv. Og da må jeg si på Nedre Eiker at der tror jeg vi har en organisasjon som jobber effektivt og rasjonelt og økonomisk. Og jeg vil se fra skolesektoren, det er dokumentert at vi er en av de kommunene som har mest effektiv og rimeligst nødre skole. Og jeg må benytte enhver anledning til å skryte av teknisk etat, som gjør en kjempejobb for små ressurser. Vi har alltid hatt dårlig råd, men da har vi også hatt muligheten til å husholdere på en annen måte. Og jeg er livredd for, skal vi nå komme inn i en større konstellasjon. Så du gjør liksom latterliggjør at rådhusene ligger så tett. Ja, men det har ikke noe med rådhus å gjøre. Fordi det har noe med byråkrati å gjøre. For dersom vi skulle slå sammen flere kommuner, så vokser jo byråkratiet, og det blir flere heltidspolitikere, og det svulmer opp. Se på Drammen da. Hvor mange sitter i rådhuset og er lønnet der? Og hvor stor administrasjon, og fremmedgjøring. Altså, hvem er det som vet hvem som sitter i de forskjellige fagkomiteene i Drammen av innbyggerne? På Nedre Eiker tror jeg de vet ganske godt hvem det er som sitter der, i alle fall for de henvendelsene vi får. Så jeg må si, for å holde byråkratiet nede og få mest mulig politisk innflytelse, så er den størrelsen vi har ganske bra. Før salen får slippe til, Ann-Siri Fjæringstad, du har også bedt om ordet. Litt det som Bent Inge Bye sier, det er først og fremst ikke økonomien det handler om her. Det handler om best mulig tjenester til innbyggerne våre. Du skrev jo lederen i dag at det ventet en titalls millioner på oss hvis vi slo sammen. Skulle gjerne like å vite hvor du hadde det fra, for det har ikke tål jeg i hvert fall har fått. Men det er litt som Helene sier, vi får beholde de inntektene vi har i dag i hvert fall 15 år. Og så er det jo da om å gjøre å drifte smartere.
så er det kanskje du sparer en ekstra ordfører og en ekstra rådmann, og det er ikke det du blir mest rik av. Men utfordringen for disse to kommunene er jo at vi er vekstkommuner begge to. Vi vokser, så vi trenger jo de pengene vi har. Men nettopp derfor nå så er det viktig med denne reformen, for da har vi en mulighet til å gå gjennom hvordan kommunen vår driftes. Det er jo det handler om nå. Se, hvordan drifter vi? Hvor er det vi kan gjøre ting smartere? Det skal vi gjøre nå, og så får vi plusser og minus i forhold til hvordan drifter vi nå, og kan vi gjøre dette smartere med noen andre kommuner. Men når vi har press på skole, og vi har press på omsorg, så er det i hvert fall ikke der vi har noe å hente. Og det er jo da 80% av budsjettet vårt. Men altså, dette heter, det handler om mer enn kommunesammenslåing, dette her. Det handler også om reform. Reform, ja, det handler om å finne fornuftige grenser. Og det er vel et sted oppi, er det ikke et sted i Øvre Eike, hvor det faktisk er litt av grens som har fire... Bingen. Bingen, ja, hvor det er fire kommuner, egentlig. Kan du si litt om det? Altså, er det... Jeg vet det er flere steder hvor dette snakkes om i Øvre Eike, hvor det er veldig ufornuftige grenser. Kommer det uansett, eller skal dette også utredes i lange tider? Det skal ikke utredes i lange tider. Vi har allerede begynt å se på det, fordi at det ble noen protester rundt noen skole i fjor. Så sammen med Modum så har vi faktisk begynt å se på det. Men sånne ting har blitt lagt på is, nettopp fordi at kommunereformen er kommet. Men Bingen er en liten bygd øverst opp i Øvre Eiker, og der kan du, altså den er delt av Flesberg, Sygdal, Modum og Øvre Eiker. Og der er det faktisk sånn i løpet av, altså rundt en kilometer, to, tre, så kan det være fire hus som da skal ha besøk av hjemmetjenesten. Fire biler fra hver av de kommunene skal opp til hvert sitt hus i hver sin kommune. Det er klart at det her er det noe å spare. Men det er liksom de ytterste... Sant? Men så er det veldig fint at Bent Inge snakker om at vi er en landkommune, og Nedre Eiker en bykommune. Og derfor er det en ting en Bent Inge synes er greit, det er at landbrukskontoret som vi har felles, Øvre og Nedre Eiker, det får lov til å ligge i Øvre Eiker. Det er generøst, generøst. Odd, bare sånn. Det er en ting når du sier til kommunegrensen, det er en ting jeg skulle ønske hadde vært så sett, vi har på Nedre Eiker hadde sett litt langt fram, så skulle vi gitt fra oss til Drammen Ytterkollen. For det er som vi hadde gitt fra oss Ytterkollen, hadde sykehuset havnet på Ytterkollen. Så det er det, men det er for sent. Ja, si ikke det. Nei, jeg er ikke sikker. da lar jeg mikrofonen gå litt rundt. Vær vennlig, vær kort, presis, og helt innledningsvis gjerne fortell hvem dere er. Ja, det er Jan Otto Ek, prest i Mjøndalen i 26 år, og to perioder som SVs... gruppefører. Jeg synes at statens initiativ, fylkesmannens engasjement og Drammens Tidenes lederartikler er såpass vektige og tankevekkende at vi må ta dem innover oss. Mitt hovedsynspunkt er at staten styrer Norge gjennom kommunene. Kommunene er statens måte å drive Norge på. Og jeg tror ikke at bindende folkeavstemninger i slike spørsmål blir noe annet enn nærsynthet. Innenfor nåværende og fremtidig kommunestruktur så oppfordres vi til kreativitet og samhandling til beste for folk i kommunene og den omliggende regionen. Det er med undring jeg ser at Nedre Eiker har en manglende vilje til åpenhet og samhandling. Det har vi vist i brannvernssaken og i politispørsmålet, og nå i kommunereformspørsmålet. Hva er det som gjør at en kommune som til de grader strever politisk og administrativt for å få til en økonomistyring av kommuneøkonomien, kan være så selvsikre på at det er vi som er best og vet best? Vi klarer oss best alene. Og så arrogante at vi ikke tar invitt til åpne samtaler med våre naboer før vi trekker konklusjonene. Jeg hadde ønsket meg litt mer ydmykhet fra kommunen min, og i det minste litt mer nysgjerrighet på hva Stordrammen-prosjektet er for noen ting, og på hva en gjenforening med vår bedre halvdel for vel 100 år tilbake, kanskje også andre kommuner i nord og vest, kunne bety for oss.
Takk for det. Jeg lar mikrofonen nå gå en liten sånn runde, og gjerne også flere her, så kan komme panelet tilbake etter hvert. De får alltid sagt nok uansett. Vi fortsetter videre bakover til enda en SV-er, ser jeg. Ja, jeg synes jo hun har tatt den lange veien fra Vestfossen helt i utkanten av nabokommunen, så må man jo kunne ta ordet her. Jeg synes jo man glemmer å ta utgangspunkt i det bakteppet vi har. Altså det er vel kanskje det som er årsaken til at det er så dårlig engasjement for denne saken. Vi er altså 10 år på rad kåret til verdens beste land å bo i. Vi har en tredeling av innenfor demokratiet, nærdemokrati, fylke og stat. Andre land som ikke har de samme ideene når det gjelder demokratibygging, valgfarte hit for å få ideer. Og jeg synes det blir litt sånn størselig dersom man skal gå gjennom en sånn viktig reform for demokratiet, lokaldemokratiet, at man ikke skal tørre å spørre folk om hva stemmer dere? Ja eller nei til sammenslåing? Ja, personlig har jeg et ganske avslappet forhold til det her. Jeg ser først og fremst på det som en reform som kan gjøre kommunene bedre. Men vi har jo opp igjen av tiden hatt en del sammenslåinger som ikke har vært like vellykka. Jeg husker jo fra min tid, jeg er jo finnmarking, og da jeg slo sammen Alta og Talvik, da var det spørsmålet, hva skal barnet hete? Talvikværingene foreslo at det skulle hete Ta Alt. Og sånn ble det. Altså, man glemmer utkanten. Jeg synes jo å bruke bingen som et argument for å presse frem kommunesammenslåing, det er avsporing. Altså, det er praktiske måter å ordne det på. Det ordner vi med Sigdal, Flesberg og Modum. Vi finner en fornuftig ordning på det. Vi gjør det med skolebarna i Lurdalen. Lurdalen er jo den andre enden mot Kongsberg, der du må kjøre igjen av Kongsberg for å komme til Øvreiker. Så vi har sånne. Og jeg synes jo kanskje at fylkesreform, altså fylkesgrensen, er kanskje mer interessant i denne sammenhengen. Så har jeg lyst til å understreke at jeg synes at alle kommunereformer og demokratireformer som ikke bygger på at man skal forbedre nærdemokratiet. Avstanden mellom den som har valgt oss politikere og der makten sitt ikke blir større enn den har vært. Og det er klart at en del kommuner vil havne i den situasjonen at det blir så lang. Jeg sier jo i Øvre Eiker, så er det noen som har lekt med ideen om å slå sammen Øvre Eiker, Modum og Sigdal. Er man klar over at det er 12-14 mil til øvre enden av Eggedal, ifra Fiskum, som du er også med i Vestfossen grendeutvalg. Og det er en fantastisk fin organisering, nærmest demokratiorganisering, Øvre Eiker politikerne har kommet frem til. Det bygger også på at kommunestyret gjør alle politiske vedtak i Øvre Eiker kommune. Vi har fagkomiteer som bare innstiller for kommunestyret. Og det tror jeg også er med på at folk senker skuldrene i forhold til det å ta kontakt med politikere og få fram sakene sine. Men jeg innser at utgangen på det her vil kanskje være en naturlig sammenslåing som kommer nedenfra, ifra folk, synes at det her vil være naturlig. Men vi skal ha et kommunevalg først. Jeg tror ikke det går så veldig bra. Og så skal vi ha et stortingsvalg, der man får prøvd regjeringens innstilling til fremtidens kommune-Norge. Jeg tror ikke den tåler den avstemmingen i september i 2017. Takk. Det var en... Jeg sliter litt med lengden på mikken her, men vi kommer bakover. Men først, Turid Thomassen, vær så god. Ja, jeg også lytter veldig til denne debatten, og jeg har nok vært der at jeg lenge har tenkt sånn personlig at hvorfor
Hvorfor ser man ikke på mulighetene for at disse gode naboene øvre og nedre Eiker, og som har den samme bakgrunnskulturen, og som en gang var da en kommune, hvorfor vil man ikke se på det og se, er det noen gevinster for begge kommunene ved det? Ikke legge lokk på det, men løfte det opp og se, er det noe som vi begge kan vinne på ved at vi slår oss sammen? Men så er jeg grunnleggende åpen også til andre løsninger. For jeg synes det er viktig nå at vi som, for så vidt begge ordførerne har sagt, at vi må se på, la innbyggerne få lov til å ha sine fora, hvor de får lov til å diskutere åpent, og så skal de politikerne må lytte til dem. Vi må ikke som politikere ha lagt kabalen på forhånd. Vi må gjøre sånn nå, og vi har egentlig bestemt det i kommunestyret, at vi skal ha foreninger, åpne folkemøter, vi skal kunne lytte til folket, og vi har også blitt enige om at vi må ha disse undersøkelsene i tilfelle vi skal ha en folkeavstemming, så må det være bredt først diskutert. Og det viktigste er at vi må være åpne og nytenkende, og vi må tenke ut over vår egen generasjon, og tenke oppgaver. Hvilke oppgaver skal vi ha løst for fremtiden? Og jeg ser jeg ser nå at den oppgavefordelingen som da kommer på våren, den blir viktig. For hvis vi for eksempel skal være en stor kommune, og ha en Buskerudby kommune nærmest, og ser hvilke oppgaver da, skal vi ha videregående skole, skal vi ha kollektivtrafikken, kan vi gjøre ting nå mer rasjonelt, sånn at det er innbyggerne deres som skal ha det bedre. Det er de som skal ha bedre tjenester ved denne sammenslåingen, ellers er det ikke noe vits i. Og hvis vi kommer frem til at nei, vi gjør det best ved å være mindre, ok, men la oss være grunnleggende åpne. Det er i hvert fall mitt budskap. Takk for det. Det er også spørsmål bakover her, vet jeg. Hans Christian Sveås, i denne sammenheng kommunepolitiker i Øvre Eiker. Jeg er ikke gruppeleder for Høyre, det har jeg vært, men det er lenge siden. Så har jeg kommet hit altså for å stå til rette for noen uttalelser om hvordan Nedre Eik beveger seg i naturen. Til dels kanskje naturstridig. Nå har jeg et godt forhold til Nedre Eik kommune. Jeg har jobbet her i 34 år i nært samarbeid med kommunen, og det har vært en god kommune å samarbeide med. Det skal dere ha. Når jeg sa dette med at Nedre Eik beveger seg med ryggen inn i fremtiden med glimt i øyet, så var det selvfølgelig også en viss sannhet i det. For hvis vi skal ut og fri, så er det ikke noe vits å fri til den brura som ikke vil pynte seg. Og når jeg hører Bent Inge nå sier at han nok vil være med å utrede, men han har konkludert. Du har sagt, dette vil vi ikke være med på, før du har utredet. Og det synes jeg blir galt. Da går du med ryggen inn i fremtiden, for den kommunestrukturen vi har nå, den er gammel. Den er designet for den tiden vi forflyttet oss med hest og kjære. Og det duger ikke lenger. Vi har ikke konkludert noen av oss på Øvre Eiker hva vi skal gjøre. Skal vi være alene? Skal vi jobbe sammen med deg? Eller Modum, som jeg er moden, jeg har bodd her i 20 år også. Eller mot Kongsberg, det vet vi ingenting om. Men vi skal utrede, samtale, og skal vi finne ut hva som er best. Det burde du være med på, ikke konkludere før alle andre. Takk. Ja, det er jo greit å se den som snakker, så derfor så går jeg foran her. Jeg heter Odd Hofseth, jeg er innflytter, så jeg er ikke så belastet med lokalpatriotisme som de fleste er her. Det er bare å se på hårfargen eller mangel på hår, så skjønner man at her er mange patrioter. Så folkeavstemning,
Det kan dere glemme, dere som representerer staten, for da blir det ingen sammenslåing. Det hører man på stemningen. Jeg er innflytter. Jeg har bodd og arbeidet i minst 7 kommuner. Så jeg føler ikke så stor tilknytning til kommunen, annet enn hjemstedskommunen, som er i nærheten av der fylkesmannen kommer fra. Så da føler jeg litt patriotisme. Og når jeg føler på den og kjenner på den, så skjønner jeg at jeg er litt inhabil. Og de fleste som er her er i grunn inhabil i mitt hode. For ingen snakker om geografi her, bortsett fra noen 4 hus oppi her. Så hvis man går opp i et helikopter, eller tenker seg et helikopter, og går opp i høyden og ser på geografien og topografien, og tenker litt miljø, så skjønner man at staten er inne på noe riktig når det er på tide med en kommunereform. For det er helt logisk at visse deler, hvis du går opp i dette helikopteret eller tar en tur opp på en fjelltopp og ser ned i Drammensdalen, så ser du at det er logisk at fra og med Drammen og kanskje litt av Lier og noe rundt omkring og oppover til Hokksund, det er en geografisk enhet som burde kunne styres veldig økonomisk med hensyn til nasjonaløkonomisk og transport og bygging av byggefelt, sånn som det har vært tidligere. Så er det en eller annen grunneier som vil heller ha penger enn jord, og så har han fått kommunen med å regulere et felt et eller annet sted oppe i Hutaheiti. Ingen samordning, og trafikk og sånn, det går i oppløsning. Og Nedre Eiker kommune, som sikkert kan få støtte av vitenskapen om at det er en ideell kommune i størrelse og folketall og konsentrasjon, er den fattigste kommunen i øyeblikket. Så når man snakker økonomi og fornuft, så er det mange ting som taler til at mange kommuner i dette landet bør slå seg sammen. Så fortsett arbeide med det. Men en folkeavstemning fører ingen steder enn. Jeg er enig med, og jeg tror ikke på vitenskapen heller, når ikke de kobler inn geografien og disse 4 husene og sånn, og tenker miljø fremover og bæredyktighet. Da må man være kald i hodet og objektiv, og ikke patriot. Legg patriotismen langt oppe i hylla. Patriotismen, dessuten så forsvinner patriotismen i løpet av en generasjon, i hvert fall i løpet av en mannsalder. For dem som skulle egentlig bestemme dette her, dem er ikke til stede. Det er ungdommen og fremtiden. Så ikke kjør for hardt. Vær objektive. Vær fornuftige. Tenk på landet Norge som skal styres på en økonomisk og grei måte, og folk skal ha tjenester. Jeg lurer på om jeg må flytte fra denne kommunen før jeg begynner å få litt lite og litt misfarget hår. Jeg må se meg om etter en kommune hvor jeg kan bli tatt vare på. Takk for oppmerksomheten. Takk skal du ha. Det er også en som vet ordet her. Ja. Mitt navn er Bjørn Moen. Jeg er fra Nedre Eiker. Jeg vil ta opp med sykehus på Brakerøya. Der er det veldig mye kvikkleire. Og jeg vet hva som kan skje hvis det begynner å råte ved kvikkleire. Dette skjedde i 64. Jeg kjørte for noe som heter Brødrene Solheim. Vi fylte ut der som den nye brua i Sandvika skulle komme. Jeg var i militæret da, det var påsketid. Og når jeg kom nordover igjen til militæret, så fikk jeg brev med bilder fra fremtiden. Der hadde det gått ras. Man hadde brøyt stående der. Det var så mye armer på brøyten over vannet. Armer til betreperler, det knakk som fyrstykker. Og det samme kan skje i Brakerøya, og det kan i beste fall bli mennesker som blir skadd. Ja. Takk skal du ha. Bra at vi får innlegg her også egentlig om det, men jeg håper at vi holder oss til litt tema, som i denne sammenheng er kommunesammenslåing. Kommunereform da. Det er så kjedelig, kommunereform er det ingen som vil diskutere. Sammenslåing er vi her for. Skal jeg fortsette?
svare på det. Nå har jeg fått den der, ja, da, han der. Jeg må jo få svare på dette her. Ja, du skal få lov å svare så mye du vil, du, Bent Inge. Men det er flere her bakover her som har bedt om ordet, vet jeg. Ja, jeg heter Trond Østgaard, jeg er fra Nedre Eiker, har ikke nok bodd i 20 år i Drammen, men 32 år snart har jeg bodd her i Nedre Eiker og har det veldig bra her. Jeg har lyst til å sitere Norges kanskje fremste forsker på samarbeid, allianser og fusjoner i næringslivet, professor Torger Reve ved Handelshøyskolen BI. Han sier at de fleste fusjoner og samarbeid som faller i fisk, de faller i fisk av to grunner. Og det er krangel om hvem som skal være sjef og hvor hovedkontoret skal ligge. Så har ikke Torge snakket eller forsket så mye på kommuner og den siden av det, men han sier han ser ikke bort fra at det er sånn her også. Og jeg synes vår utmerkede statsviter var litt inne på dette, så jeg kunne tenke meg å få noen kommentarer på det. For øvrig på vei ned. Siden jeg har vært høyre politiker i Drammen, så er det ikke så mye tvil om mitt politiske ståsted. Det er det samme. Jeg må si det er sjelden jeg har hørt så fornuftig innlegg fra en SV-representant som presten hadde. Det var forbilledlig. Ja, det er fortsatt mulighet for salen å komme til ordet, men vi har hatt en runde nå. Så nå litt tilbake til panelet. Du har allerede bedt om ordet, Bendinge. Ja. Nei, altså, når Hans Christian sier at vi skal ut... Ja, selvfølgelig, men det er, vi skal utrede dette her. Og det er, vi går inn i en prosess, men problemet er når du sier, hva skal vi samarbeide om? For oppgavene er jo ikke der. Altså, hvilke oppgaver skal vi se om å løse? Det er jo noe av det som er problemet. Og jeg er altså ikke alene, vi er ikke alene med dette, fordi at vi har jo hatt ordføresamlinger, og Ann og jeg, vi var på samling oppe på Geilo. Og da var det, jeg tror det var et par ordførere som var innstillet på å samarbeide eller gå sammen med andre, enn de andre ikke. Så vi må se hva er det som er, hvilke oppgaver skal vi samarbeide om? Og så er det sånn, det er ikke slik at Nedre Eiker lever i en verden for seg. Vi samarbeider i en rekke oppgaver i dag. Vi om legevakt og brand og Gud vet hva vi ikke samarbeider om med omliggende kommuner. Så den prosessen er jo i gang. Så må jeg si at og når de begynner å latterliggjøre det med legevakt og brandvakt og politi, som nå holdt jeg på å si kamerat Ek, så det sier jeg ikke lenger nå. Jeg sier bare Ek. Kommer med. Men det er jo partiprogrammene. Så står det i partiprogrammene at vi skal ha det. Og det, nå står det ikke noe at vi skal bevare legevakt også, men det blir litt annerledes. Men når innbyggerne sier at vi ønsker å ha det slik, skal vi si nei, det skal ikke ha det sånn. Vi skal ikke ha det sånn. Og jeg må si at jeg er ydmyk for det, vi skal kjøre prosesser på det, men jeg ser liksom, altså jeg må jo ta pulsen på folk og høre hva mener folk, og hva mener politikere, og hva mener administrasjonen. Vi skal gjerne, og du snakker om at vi ikke skal, jeg skal ha hatt møter jeg med Ann Sire, Fjæringstad. Vi hadde sittet og diskutert, og vi treffes rett som meg. Jeg har ikke tenkt noe for mye på det. Men vi gjør det, og samtale. Og vi har samtale med Drammen. Jeg kan få berolige Ek da, med at vi har samtale. Jeg skal neste den 12.12. klokka 12 skal vi ha møte med Drammen igjen. Så da diskuterer vi det. Og Drammen er åpen selvfølgelig, og vi skal diskutere hva vi kan samarbeide om eventuelt. Så sånn foregår det. Så, men ja, det er mulig at jeg har tatt et standpunkt på forhånd, men da sier jeg at det er ok, men da er det folket som skal få lov til å bestemme. Så jeg merket meg Kongsberg. Kongsberg, der slo den seg med Hvittingfoss. Men når jeg snakker med ordføreren på Kongsberg videre andre, så sier han, det tror jeg ikke var noe lurt i det. Fordi for Hvittingfoss føler seg utenfor. Og jeg må si, hvordan vil, det jeg tenkte ofte på, hvordan vil demokratiet fungere med at du nå sier at vi slår sammen Drammen da? Ja. Hvor mange politikere fra Nedre Eiker kommer til å sitte i det bystyret? Og dersom Øvre Eiker blir med også, hvor mange politikere fra Nedre blir med der? Men jeg har ingen garanti for. Du har jo ikke noen garanti. Drammen er størst, ikke sant? Du kommer til å sørge for at sine politikere kommer inn der. Hvor mye innflytelse får vi på det?
Hvordan blir avstanden fra Fiskum opp hos deg til det? Det samme blir jo når det blir en større kommune i Eiker. Når ting fungerer, så hvorfor skal vi ødelegge noe som fungerer? Og det handler ikke om rådhus. Det handler ikke om rådhus. Det rådhuset vårt er jo liksom ikke et skjønnhetens tempel, da, men det er noe så. Men det handler altså ikke om det. Men så kan jeg da si til Ek at etter hans engasjement skulle ønske han også tok en prat med sine gamle partivenner. For de er noe av det mest harde som står på da. Så det kunne være interessant. Så kan vi få inn innspill derfra. Nå vær stygg mot deg, Ek. Han tåler det, han sier Fjæringstad. Ek, glimrende innlegg. Freddy Berg, det handler ikke om kommunesammenslåing, det handler om kommunereform, og de husene oppe i bingen, det var ikke derfor vi skal se på kommunereformen. Ballen har vi startet lenge før dette var. Det var å justere grenser. Det kan vi gjøre med en kommunereform. Turid Thomassen ønsker en utredning. Det synes jeg er veldig bra, positiv. Sveås, min venn, han sier jo at han snakker om at Bent Inge var bror. Jeg trodde det var meg. Jeg driver og pynte meg stadig vekk. Men han har jo snudd ryggen til. Neida. Men bare for å si det sånn, etter at du liksom sa det, så har han blitt litt mer medgjørlig, så skal se, det er håp. Vent, Ingo, du snakker om altså på Gjeilo, at det var bare tre som var positive til reformen. Det var altså da tre ordførere fra Buskerud som ønsket å vite mer, ønsket å få kunnskap om det. De andre ville ikke engang ha kunnskap, og det bekymrer meg. Og så er det slik, i Øvre Eiker så har da Kim Lander fortalt litt om de fantastiske grendeutvalgene våre, som er med på å gjøre lokaldemokratiet bedre. Og det er fullt mulig å ha et grendeutvalg også, både i Mjøndalen og i Solbrelva og Krokstadvas, fordi man slenger på dine 125 kvadrat, eller hva du er. Vi er tross alt 455. Vi blir ikke så mye større. Og dessuten så er det... Trond Østgaard, ja, du sa noe om hvor makten skulle være og litt sånne ting. Vi kan jo gjøre som de gjør i Nederland, Bent Inge. Altså, det ene rådhuset, der sitter politikerne, og det andre rådhuset sitter administrasjonen. Det er en konstruktiv løsning. Forsker Klausen, jeg kaller deg det. Nå har vi hørt litt engstelse for dette her, at makten kommer litt for langt unna. Vi har hørt om grendeutvalgstrukturen som Nedre Eiker har. Øvre Eiker har. Og der er det, som vi også hørte her, altså kommunestyret som bestemmer. Det gjør det selvfølgelig også i Nedre Eiker, men der har man en hovedutvalgstruktur. Altså, og i det hele tatt så fungerer da demokratiet litt ulikt her i kommunene. Er det noe i denne frykten for at makten skal bli for langt unna? Ja. Altså, du kan jo kalle deg kompis igjen, kanskje? De argumentene dine, takk. Det er nok slik at argumentene dine veldig tett avspeiler omfattende og grundig statsvitenskapelig forskning. Og det er inkludert en artikkel om den danske kommunereformen som er publisert av American Political Science Review, som heter det mest prestisjefylte i verden, som helt klart sier at akkurat de funnene du kommer frem til faktisk vil være der. Og leser du også i VABO, altså ekspertutvalget regjeringen, står akkurat det samme, altså større kommuner, med fremmed forhold til politikken. Folk synes det er vanskeligere å engasjere seg, vanskeligere å følge med, og tror mindre grad på at de klarer å påvirke. Og det er klart at Eiker, nå kjenner jeg litt til grendeutvalgene i Øvre Eiker, og det er en veldig fin modell for å mobilisere til engasjement fremdeles, så det er en kompenserende virkemiddel på en måte, men hovedtrenden er der at innbyggernes følelse av å ha styring over politikken blir svakere når kommunen blir større. Men så er det jo flere sider ved demokratiet, og den andre er jo hvorvidt man, en ting er hvor mye man klarer å bestemme, men så er det hva man kan bestemme over. Og det er en elefant i rommet her. Jeg synes det er så morsomt begrep, en elefant i rommet. Hvis det er en elefant i rommet, så er det bare elefanten det dreier seg om. Men det er ingen som har sagt noe om den likevel. Og det er en ting du sa, det var det at vi mangler jo dette dreier seg om, nemlig ungdommen. Men kommunens fremtid sitter jo her. Og det er litt skummelt å tenke på, for det er altså slik at det er noe som heter eldrebølgen. Det sier at i løpet av noen 10 år fremover så vil andelen 67-åringer dobles. Andelen 80-åringer vil tredobles. Og hvem er det som skal ta vare på dem? Det er kommunene som skal gjøre.
og Nedre Eiker sliter allerede, sier du økonomisk. Hva med bare å finne ungdommer som skal passe på dere da? Veldig mange av dere vil jo inngå i eldrebølgen. Noen skal ta seg av dere, og dere kommer som en flodbølge, vaskende innover dere altså. Og da må kommunene snu hver stein, og ikke noe kan være heldig på en måte for å finne hvordan man kan drifte det så fornuftig som mulig. Jeg sier ikke det at implikasjonen av det er at man skal slå sammen øvre og nedre, og være best av 20 og 40, det er ikke så godt å si, men det er klart at det er den store, massive elefanten i rommet som ruller utover kommunesektoren, og så kommer til å snu hele det bildet på hodet i løpet av overraskende kort tid, 10-15-20 år, så ser situasjonen helt annerledes ut. Et oppfølgingsspørsmål der, fordi jeg, i disse tider så er det også, jobbes det også i partiene med å, nominere sine, altså finne fram sine lister til kommunevalget neste år. Og dette arbeidet synes å bli i hvert fall mange klager og at det er vanskeligere og vanskeligere for hver gang. Og så sies det at bare vi blir store, for eksempel i Drammen så sies det, bare vi, de håper å bli 100 000 innbyggere i Drammen. Og at en av de store nabokommunene, det vil si Nedre Eiker eller Lier, vil slå seg sammen med dem, for da passerer de 100 000, men da vil de samtidig fornye demokratiet sitt, altså innføre parlamentarisme, byråd, som vi kjenner blant annet fra Oslo og Bergen og så videre. Blir ting mer demokratisk av den grunn? Det er mange sider ved det spørsmålet. Det er klart en side er det at når du slår sammen med kommunene, så vil det jo bli færre kommunepolitikere per innbygger da. Og den gode siden av det er at du slipper å nominere så mange selvfølgelig. Den dårlige siden er at det blir en dårligere kontaktflate mellom innbyggerne og politikerne. Det er helt numerisk logisk. Det er akkurat slik konsekvensen har vært i Danmark, og det sier også ekspertutvalget til regjeringen at slik vil det bli. Så er det kanskje pros and cons med det. Jeg tror parlamentarisme er god ordning for de store byene. Kanskje Bergen bikker stor nok til å kunne ha det. Du får kanskje en bedre politisk styring over administrasjonen, fordi du har ikke en rådmann som sitter, det er vel noen av de salene også, altså som sitter på en måte og har veldig mye makt mens politikerne skal sitte i det andre huset. Jeg synes det var en veldig dårlig idé. Jeg synes politikerne burde være så tett på administrasjonen som mulig, ikke la de sitte i et eget hus og holde på med hva de vil. Med en byrådsmodell så vil jo da politikere sitte som rådmenn da, for hver sin sektor, så det, kanskje styringen blir bedre over kommunale tjenester, samtidig som en stor kommune vil ha en antagelig en dårligere kontaktflate mot innbyggerne. Men igjen, Oslo har jo også bydelsutvalg, og det er en viktig lokaldemokratisk arena, og det kan være en ordning som er med å kompensere for det. Ok, takk for det. Da går vi litt videre i programmet her. Jeg tenkte jeg skulle invitere da mine egentlig medarrangører, biblioteksjefen i henholdsvis Øvre og Nedre Eiker. Jeg vet ikke om dere kommer frem hit. Dere kan egentlig stelle dere ved bordet her. Og grunnen til at jeg har lyst til å ha dere med er jo at dere er bibliotekloven, så vidt jeg kjenner den, så er det sånn at det skal være et kommunalt bibliotek i hver kommune. Det kan man ikke prioritere bort i budsjettforhandlinger og sånn. De skal være der. Så jeg da har lyst til å spørre dere om hva skjer ved en sammenslåing? Hva slags modeller kan da tenkes hvis for eksempel, og da går spørsmålet egentlig til deg først, Pål, hvis for eksempel Nedre Eiker slår seg sammen med Øvre Eiker, hva tror du er den mest naturlige måten å organisere da den biblioteket på? Ja, det er jo litt vanskelig å spå, særlig om fremtiden. Det er det. Det du sier med bibliotekloven er nok sentralt, for at i et storkommune, da, om det blir Øvre Eiker eller eventuelt annen retning for Nedre Eiker, så vil det bli en annen struktur, ikke sant? Også på bibliotektjenestene. Det kan jo da tenkes at man bare er lovpålagt i kanskje, hvis to kommuner har slått sammen seg, så trenger man bare ha ett bibliotek i en storkommune. Og det er jo også forskjeller på Øvre og Nedre Eiker i struktur i utgangspunktet, ikke sant? Vi driver veldig tett, som har blitt sagt. Vi er en veldig tett kommune og har sentralisert i stor grad med ett hovedbibliotek og driver veldig effektivt ut fra det på den måten. I Øvre Eiker så har man denne mer stedsutviklings med filialer hvor alle tettstedene skal ha egne bibliotekfilialer og har en desentralisert politisk forankret løsning der som er litt annerledes. Men så vil det jo bli selvfølgelig i en sånn konstellasjon så vil det jo bli et spørsmål hvor som med hvor skal rådhuset ligge, hvor skal hovedbiblioteket ligge kanskje. Det kan fort koppe opp. Skal man ha to fullverdige bibliotek for eksempel i både Hokksund og Mjøndalen? Det kan bli en problemstilling. Og det er jo
Så det er en viss fare for at det kan skje. Jeg vil jo si at det er mange, altså det er veldig mange fordeler. Vi samarbeider veldig godt mellom Øvre og Nedre bibliotek. Vi har også mye felles identitet. Vi har en felles historie, og vi har veldig mye godt samarbeid. Og fagmiljøet kan også styrkes, men altså det som er litt problemstillingen er at det blir i større strukturer, og da ser man kanskje på strukturerne på nytt, og da kan det ryke noen bibliotek. Den kommunereformen fra Danmark viser jo egentlig at det har skjedd der. Der har det nok vært en innsparingsreform, som det sies at det ikke skal bli her. Men det har blitt lagt ned mange filialer, og antall årsverk i folkebibliotekene har gått kraftig ned etter at kommunereformen ble innført. Så det er et bakteppe, det også. Men vi vet jo ikke hva som vil skje på en måte. Det blir jo i det hele tatt sånn politisk vilje og hvordan vi jobber, hvor gode vi er til å drive bibliotek, og som blir avgjørende i lokalsamfunnet. Uansett. Men det er liksom, det blir en ny strukturdebatt, tror jeg, over tid. Takk for det, Pål. Birgitte, du er biblioteksjef i Øvre Eiker. Er du enig i det som Pål sier her, hans konklusjoner? Og kan du komme med et tilleggsspørsmål? Hvis for eksempel Øvre Eiker skulle slå seg sammen med Modum, for eksempel, hva vil det innebære egentlig? Ja, hvem vet det? Det er jo det store spørsmålet. Nei, jeg er stort sett enig med det som Pål sier. Altså, det skal bare være ett bibliotek, men det står jo ingenting om hvor mye ressurser det skal ha, eller hva det skal være for slags bibliotek i bibliotekloven. Men det skal være en fagutdannet biblioteksjef, det er det eneste som står. Og den vanlige strukturen er at man har et hovedbibliotek og filialer eventuelt. Pål nevnte også Danmark. Det er jo interessant, du bare så vidt nevnt Danmark her borte også. I 2006 så hadde man en stor kommunereform i Danmark, som førte til massenedleggelse av biblioteket. Og der er det også gjort en undersøkelse som viste det at hvis avstanden til tjenesten økte med 10 minutter kjøring, så falt bruken med 10%. Det er ikke sikkert at det slår til like sterkt i Norge, fordi vi er vant til litt større avstander, men det er klart at bruken av biblioteket vil synke hvis avstanden til tjenesten blir for stor. En annen utfordring for bibliotekene, generelt, det er fylkeskommunen og fylkesbibliotekene. Fylkesbibliotekene spiller en helt avgjørende rolle for utvikling av folkebibliotekene, og spesielt i Buskerud i hvert fall, som jeg kan snakke ut fra, da, så har fylkesbiblioteket en veldig sentral rolle. De jobber kun med utvikling, og de jobber med utvikling for alle bibliotekene i fylket. Pål og jeg er bundet av drift. Vi er opptatt av vårt lokale bibliotek, og har nok med det, mens fylkesbiblioteket kan se 10 år fram i tid og tenke hvor skal bibliotekene være om 10 år, hvilke tiltak må settes inn, hva må vi utvikle for at bibliotekene skal være aktuelle for innbyggerne om 10 år. Så for oss er det også et veldig, veldig viktig spørsmål med hva skjer med fylkeskommunen, eller det regionale leddet da. Det kan jo hete noe annet enn fylke. Men hva skjer med det? Jeg tror ikke at et sammenslått bibliotek, for eksempel Nedre, Øvre og eventuelt Modum da, at vi blir store nok til å kunne drive utvikling sånn som fylkesbiblioteket gjør i dag, det blir vi ikke. Ja. Et oppfordrende spørsmål. Hvis det blir en sånn Drammensdalen kommune, altså at Drammen slår det sammen både med Nedre Eiker og Øvre Eiker og kanskje også Lier, hvordan blir bibliotekstrukturen da? Da blir det hovedbibliotek i Drammen, og så blir det utkantfilialer, spør du meg. Ja, det tror jeg. Det kan jo være bra det også, hvis du har et stort hovedbibliotek som er så stor at de faktisk klarer å være en motor. Altså, Deichmanske bibliotek klarer det. Kanskje Bergen bibliotek også. Men så store skal det jo noe til at vi blir. Altså, filialene i Oslo er jo egentlig bydelsbibliotek. De er jo ikke filialer sånn som vi tenker. Altså, filialene i Øvre Eiker er oppe en kveld i uka. Ja, fra første til første så skal Skotsdal være åpen 2 kvelder i uka. Men likevel, det er jo ikke et fullverdig tilbud, sånn sett. Det er ikke et likeverdig tilbud, mener jeg, til alle. I Oslo så snakker de om å kalle det for bydelsbibliotek i stedet for filial. Kanskje kan man få til det i en Stordrammen kommune, jeg vet ikke. Men faren er jo også at i hvert fall Øvre Eike blir en utkantfilial, og som da står laglig til for hugg når innsparingene kommer. For de kommer helt sikkert, det er jeg sikker på. En eller annen gang kommer de. Ja. Vær så god, Pål.
Ja, når det gjelder Stordrammen og bibliotekdrift, så tror jeg også at også Mjøndalen vil kanskje vil ikke bli sett på, kanskje mer bli omgjort fra et hovedbibliotek til en filial. Det er naturlig en sånn struktur kanskje. Og da er jeg redd for at det blir et dårligere, jeg er litt redd for at det blir et dårligere tilbud her. Mer som en filial som ikke har full bredde og veldig godt tilbud som det gode biblioteket som hovedbiblioteket er i dag. Jeg har en viss engstelse for det. For jeg tror det, i sånne mye større strukturer så tenker man helt annerledes, ikke sant, på hva som er sentrum og periferi. Jeg har en følelse at det kan skje der. Og avstanden er ikke så lange heller. Det er de jo ikke. Men vi skal jo tenke på at det er, dette her med å legge ned filialer og legge ned bibliotek, det går jo mest ut over unga, de som er minst mobile, og de eldre. Og vi skylder det med tilbud også gjennom et desentralisert tilbud. Og jeg, også, jeg synes også at støtter Birgitte litt på det at vi lurer litt på at vi venter på en måte oppgave, litt på oppgavefordelingen da, mellom regioner, fylker og kommuner. Fordi at fylkesbiblioteket er, som hun sier, veldig, er de store, egentlig de veldig store faglige miljøene i nærområdet vårt og utviklingsavdelingene. Så hvis de bygges ned, så vil det ikke, da vil altså argumentet for å slå sammen kommuner og få bedre fagmiljø på en måte falle hvis det fylkesnivået blir trua da. For vi vet jo lite om hva som vil skje der, så vi venter jo spent på det. Takk skal dere ha. Det er ikke riktig slutt ennå, men vi begynner å nærme oss kanskje, ja, konklusjonen er litt drøyt sagt, jeg vet ikke om folk har blitt så mye klokere. Det vil si klokere har vi blitt, men om vi har kommet noe nærmere en løsning, det er litt usikkert. Det er flere som egentlig har nå bedt om ordet, og det, derfor tar vi nå en runde til salen. Det jeg lurer på er bare om dere kan komme opp hit, fordi at det er litt sånn vrient med denne ledningen her. Så hvis dere kan komme hit på bordet, og så dere som nå har lyst til å kommentere det som er sagt her, komme med spørsmål eller hva måtte være. Det eneste jeg også da oppfordrer sterkt til er at dere er ganske korte og presise. Bare kom opp alle sammen, dere som har lyst til å si noe. Da ser vi nemlig også litt hvor mange dere er. Og så setter vi strek for salen når da disse er ferdige. Vær så god, første. Ja, det dukker opp noen spørsmål underveis. Og hensikten med reformen er jo at, blir sagt for flere, at tjenestene til innbyggerne skal bli bedre. Og du behøver jo ikke være redd for da, Pål, at det blir noe av dette her, for det at du var jo bekymret for at tjenestene, bibliotektjenestene skulle bli dårligere. Det ville jo ikke skje, for hensikten er jo at den skal bli bedre. Ja. En annen ting, vi etterlyser jo selvfølgelig, altså, det blir jo sagt at for og mot folkeavstemning. Og Pål, eller du, Bent Inge, hadde veldig tiltro til at vi var opplyste mennesker og kunne gi fornuftig svar på en sånn undersøkelse. Men ja, hvor opplyst er vi blitt etter dette møtet forresten, for eksempel? Så da vil jeg ha et spørsmål fra forskeren, eller et svar fra forskeren, jeg stiller et spørsmål. Er det noen spørreundersøkelse eller forskning som tydelig viser at folk i store kommuner er mer fornøyd med servicen som blir gitt enn de som bor i små kommuner? For et klart svar på det der vil jo være en viktig bidrag til opplysning. Et meget godt spørsmål som du skal få lov til å svare på etterpå. Og vi husker det spørsmålet alle sammen, for det tror jeg er ganske essensielt for alle oss som er her. Vær så god, neste. Ja, takk. Mitt navn er Stein Ramberg. Jeg sitter i kommunestyret i Nedre Eiker for Høyre, og jeg må si da på vegne av politikerne i Nedre Eiker at det er langt fra alle som har konkludert allerede, slik som ordføreren vår har gjort.
i Høyre, og det er vel også flere enn oss som mener at nå bør vi benytte den anledningen som nå har gitt seg til å få en grundig gjennomgang av kommunestrukturen. Både hva slags kommunestruktur skal vi ha, og hva slags oppgaver skal kommunene ta for seg fremover, og at vi får det på banen før vi trekker konklusjonen. Mulig at konklusjonen blir at vi skal være en egen kommune, men det er langt fra gitt. Vi ser veldig mye interessante konstellasjoner, både ved å samarbeide oppover elva, til Øvreiker, kanskje Øvreiker Modum, eventuelt enda flere. Og vi har muligheten for å samarbeide nedover elva med Drammen og andre. Da tror jeg kanskje en sammenslåing bare av Drammen og Nedre Eiker vil kanskje ikke være så fornuftig. Da får en storebror og en lillebror. Men dette med Stordrammen som jeg trakk fram, det er jo en veldig interessant konstellasjon hvis vi slår sammen Drammen og flere av kommunene rundt. Da har vi jo den fordelen at da blir faktisk drammenserne i mindretall i sin egen kommune. Da kan de ikke herse med oss fra utkanten, sånn som mange er redd for. Takk. Selv takk. Vær så god. Neste. Hei, jeg heter Åsmund. Jeg bor i Nedre Eiker kommune. Har bodd her i siden 1980. Og det er jo en fin liten kommune å bo i. Korte avstander overalt. Men som ordføreren vår, så må jeg jo beklage litt at han tar utgangspunkt i at han ikke er så veldig interessert i å samarbeide, annet enn innad med seg selv, eller i kommunen. Det som mitt ankepunkt er her, det er at vi, hvis vi ser 30 år fremover her, så er jeg i hvert fall over 100 år. Og 90% av de som sitter her er kanskje også over 100 år. Kanskje mange er borte. Det er at vi må jo, når vi diskuterer dette her og så ser på det, så må vi se fremover. Vi må se på, der sitter en dame med en liten baby der bak. Han skal, eller den, jeg vet ikke kjønnet, skal være med å bestemme kanskje om 20 år. Vi som sitter her nå, vi sitter på våre høye hester og er stort sett negativt til mange sånne ting som skal skje. Så vi må se fremover. Det fremtiden ligger der foran oss. Og hvis vi ikke klarer å samarbeide og gjøre dette her på en teknisk mer glupere måte, så sparer vi også penger. Det klarer vi. Jeg snakket med en i dag. Han er fra Øvre Eiker forresten. Han bygde hytte på Telemark. Han visste ikke hvor kommunehuset i Telemark var. Alt hadde gått igjennom mail og alt sammen. Han hadde ikke sett en eneste politiker, ikke en eneste kommuneansatt. Så hvis vi skal diskutere, eller kommunen skal diskutere og komme sammen, så må vi diskutere om de som kommer, som sitter borte bak for oss, som ikke er her. Det er de vi skal legge løypa opp til. De som var før vår generasjon, de hadde ikke utkommet, de hadde ikke penger. De hadde ikke så veldig mye som de skulle kunne bidra med. Det er vi som sitter her, som har opparbeidet oss en posisjon som vi vil hegne om. Vi tar rundt oss selv, for vi er nærmest oss. Så fortsett i hvert fall å diskutere, men se i hvert fall på, ikke på meg, jeg er pensjonist, jeg klarer meg. Se fremover, snakk om de som kommer frem der. De sitter ikke med blyant og skriver opp. De går ikke i banken med en sjekk. De sitter og gjør alt sammen. Du kan betale med telefonen og overalt hva du gjør. Hva det måtte være. Og det er det dere må se på. Ikke på oss gamlinger som sitter her. Vi har det så godt. Jeg ser bare det er flere som drar på smilebåndet. Ja. Det er de som sitter bak. Den lille babyen der borte. Om 20 år. Så skal han kanskje være med på å styre Nedre Eiker kommune, eller det som etter hvert blir. Takk. Takk skal du ha. Og da bare sender jeg mikrofonen videre. Navnet er Jørn Enestad. Jeg er innbygger i Nedre Eiker, kom hit i 75, og det var ikke fordi det var en god administrasjon, gode tjenester eller gode politikere, men det var for et kjekt sted å bo geografisk. Bare for å understreke det. Jeg leser mye aviser og hører mye radio, og med aviser mener jeg mer enn Drammens Tidende.
Og om reformen blir jeg oppriktig bekymret når man kommer til punktet om nærdemokrati, da lurer jeg noen ganger på om kommunestørrelsen i Norge er for politikerne sin skyld. Og By sa det veldig godt. Hvor mange herfra vil sitte i bystyresalen i Drammen hvis det blir et Stordrammen? Jeg kan trøste deg med, By, spiller du kortene dine riktig og blir nominert, så kan det bli du som blir ordfører. Tenk deg det. Det er noe å jobbe mot. Det er helt riktig som det ble presisert. Det er en reform, og den består av mer enn tjenester. Ellen Bjørnøy summerte dem opp fire områder. Skal ikke jeg ta de hver for seg? Men for å få til en reform må det skje endringer. Og struktur er et virkemiddel for å få til endringer. Hvis man skal sitte her i Nedre Eiker og ha en holdning som gjør at den kommunen kan vi helst skjære ut med motorsag og plassere et annet sted, så blir det i alle fall ingen endring. Ingen reform. Om man går oppover eller nedover elva er i og for seg ikke noe poeng for meg. Jeg har gjort opp min mening, men den skal jeg fortelle om siden. Men reformen gjelder jo både å endre administrative holdninger, likså vel som politiske holdninger. For 10 år siden så gikk debatten stor, det var forrige gang det var en stor sånn kommunereformdebatt. Da den stranda, jeg skal ikke si hvorfor, da gikk Rolf Bergersen ut og sa akkurat sånn som Bent Ingeby sier i dag. Like etterpå så var man på Robek, og så startet Nedre Eikers ordfører, det berømte ordføreropprøret mot staten, for det måtte komme mer kommuner som kunne gjøre tjenestene. Jeg synes jeg hører akkurat det samme leksa nå igjen, og blir veldig skuffet. Jeg har jobbet med kommuner i 25 år, som konsulent, rådgiver, denne Python-klassen, som alle kjenner. Og hovedsakelig innenfor det tekniske området. Og i alle de samlinger, sammenhenger, samarbeidsorganer hvor jeg har vært deltagende, enten som direkte involvert eller nysgjerrig deltaker, så er det veldig sjelden jeg møter Nedre Eiker folk. Da ikke politikere, men administrasjon. Og vi har diskutert det med kolleger i nabokommuner som kjenner på en måte regionen, og alle er liksom enige om, nei, Nedre Eiker er seg selv nok, de deltar ikke. Så lykke til fortsatt. Jeg håper Nedre Eiker faller på en samarbeidsløsning eller som et virkemiddel for reform. Men jeg regner med at på Nedre Eikers vis så blir det sånn at jo, vi kan samarbeide hvis rådhuset blir i Mjøndalen. Takk skal du ha. Klokka nærmer seg 8:30, og vi skal prøve å være ferdige til 8:30. Vi går kanskje et par minutter over. Men for at vi skal greie det, så må de resterende her oppe nå fatte seg i korthet og være presise, enten med spørsmål eller kommentar. Akkurat derfor så trengte jeg meg litt frem i køen, for jeg skulle være veldig kort, for jeg har vært her en gang før. Det er i grunn av et spørsmål til vitenskapen og til alle som er sånn redd for demokratiet hvis vi blir for store. Det heter kommunerevisjon, eller kommunereform. Hvis det er sånn som vitenskapen sier at Nedre Eiker kommune er en ideelle størrelse, det burde ikke være større. Hvorfor er det ikke nevnt et eneste sted at Oslo, som er den største vi har, den må det jo være alt for stor. Er det snakk om å dele den opp? Eller er det snakk om å opprette filialer? Takk.